Ja, men litt da, jeg vet ikke hva jeg skal si enda. Bare si noe. Da var det klart for enda et nytt hytteeventyr da, gutta. Stafetten unnagjort. Bergen hadde faen ikke sjans. Det eneste som mangler nå å feire seieren i en 350 kvadratmeter hytte på Trysilfjellet Sør. Fikser du det, eller svare? I dag møter vi våre helter i lovstafetten på vei til fest. De har løpt, syklet og kjempet over fjellet til Bergen. Men i dag skal de hylles på lovstafettens legendariske høsthyttetur. Gutta, vi har tidenes hytte, vinter og ferdigvarmet badstue. I dag er dagen for å ta den helt ut. Men først, hva er det vi pleier å si før stafetten? Jeg skal vinne. Laget skal vinne. Og jeg skal gjøre det jeg kan for at laget skal vinne. Nå kjører vi! Det var dritfett, gutta. Men jeg tror det noe som mangler. Noe vi alltid har med. Askepott! Askepott! Der har vi det, ja. Jeg gleder meg sånn til fest. Alle låstafetter til dansgulvet. Fra nord og fra sør. Her i låstafetten sliter vi to par dansesko. Hver kveld! Hver kveld! Hver kveld! Gutta, vi har tidenes hytte, vinter og ferdigvarmet badstue. I dag er dagen for å ta den helt ut. Men først, hva er det vi pleier å si før stafetten?